Ingen folk liker å bli hata av hele verden, men jeg bryr meg ikke når de sier at jeg må gå. Folk de tror og mener at jeg er en avskyelighet. Når de klikker bryr jeg meg ikke når de sier jeg må gå. Ja, folk de tror jeg er veldig frekk, ikke en som man kan stole på. Pappa tror at jeg er slem, og mamma syns at jeg er ekkel. Jeg liker å lure folk sånn at de blir nedgradert. Jeg fiser jeg og blunker ei når de sier jeg må gå. Trøbbel er det jeg handler om, så jeg blir alltid tatt på fersk gjerning. Doktor'n min kasta meg ut og kalte meg for misplassert. Jeg koser meg i slåsskamper og krangler i det uendelige. Folk burde visst jeg ikke går når de sier jeg må gå.